Dette er da en kildlomme, som da er skjert et utsnitt av. Da. Dette er jo en del av vanlig tubing, men så har du et ekstra rom ut forbi på siden. Og det gjør at vi kan da ha gassløften i produksjonsrøret, uten at det da minsker ID-en vår i brønnen. Når du da kommer ned til dette området her, med kickout-hullet, så er det viktig at det kommer inn rette veien for helt tatt å klare å legge fra seg gassløftventilen i denne lommen. Da. Og det som hjelper oss å snu selve kickout-hullet, det er det sporet her. Så når du kjører forbi og trekker opp igjen, så er det en liten fing på tullet, som vi kaller det, stikker ut på baksiden. Det hukket tak her blir da ført opp, og det fører til at tullet snur seg rundt. Og det blir da låst inn i et spor her. Da trekker du igjen et overpull, som vi kaller det, over vekten av tullstrengen. Så gjør at du slår ut en arm som beveger seg ut fra tullet, og da entrer inn i sidelommen. Og når du har kommet ut i sidelommen, så kan du da føre tullet videre ned og lande av i profilen i bånd av sidelommen. I vinsjen her har vi tre skjermer som vi kan bruke under operasjonen. Den venstre skjermen har vi egentlig backup på dypene våre og vektene våre. Hvis den midtre skjermen som vi bruker primært skulle få en fryse eller få en feil, sånn at vi må restarte den. Vi har også et videobilde hvor kameraet henger ut i vinsjen og gir oss en bedre oversikt over trommel, spesielt på spoling når vi skal trekkes ut av hullet. På midten av skjermen så har vi ulike parametre som vi følger her. Da har du dybden, så du må følge med på hele veien når du kjører i brønnen. Den gir jo dypen vi skal ned til, eller med cirka 10 min ned på dypen vi skal til. Da er også en som viser farten du holder, og en som viser vekt, tension da, så vekt. Og der kan du også sette inn alarmer, alt etter hva tid den skal stoppe. Så nå har jeg satt den på 3500, og da når tellerverket leser 3500, så vil vinsjen stoppe opp, og da unngår jeg at den ryker veieren. Til venstre her så har vi da også en tensionkontroll, der du ser en graf ut av hva vekter du har hatt underveis. Og der kan du stille alt fra 1 minutt til 10 minutter, hvor detaljert du vil ha den. Og den er veldig grei når spesielt vi driver jarals, vi driver å banke, skape ekstra krefter ned i brønnen, for da kunne få maks kraft ut av hvert slag. Den tredje skjermen til høyre, den er brukt spesielt for trykkontrollen vår. Da. På min venstre arm har jeg en joystick. Den bruker jeg da til å kjøre kabelen, enten om jeg skal spole inn eller ut. Alt etter om jeg skal inn i brønnen eller ut av brønnen i operasjonen. Det er også to knapper her. Den ene er vinsjstopp. Det gjør at du bryter bare egentlig at hvis jeg kommer nær i joysticken når jeg beveger meg ut av stolen, så vil ikke trommelen begynne å gå. Det er en ekstra sikkerhet vi har. Samtidig så har du en nødstopp, den røde, som gjør at du skjøtter ned hele systemet om det skal være noe galt som skjer med enten vinsjen eller på ryggen. Under operasjonen så har vi jo alltid med oss en tegning av brønnen, der du har dypene der det er satt inn forskjellige ting, der du kan gjøre operasjon. Vi skal da ned på 124,88 meter, hvor vi har en sidelomme. Vi skal sette en gassløftventil i. Underveis så er det viktig at jeg hele veien følger med på vektindikatoren her. Så at om jeg da møter treffen oppe på vei nede nå, så vil vekten droppe, og da må jeg stoppe med en gang. Hvis ikke så kan jeg ta ut slakkabel, og så kan jeg klippe forbi, og da vil du få så belastning på kabelet at du i verste fall kan rykke den og miste alt i hullet. Når vi da kommer ned til dypet, vi skal sette GLV-en, så skal vi stoppe 10 meter over, og skriver og noterer noen vekter, der vi har hengevekt, pikkevekt og rønnenvekten vår. Så jeg på 114, da kjører jeg ned en halv meter. Og så trekker jeg opp igjen, og tar et nytt overlapp med en halv meter.
Det er egentlig ikke forventet heller å finne sidelommen før 124 meter, men det er en sikring å gjøre, starte såpass tidlig, i tilfelle det er feil i dataene som har fått. Det har vi fått overpull, som du kan se på grafen her nede, at det har fått en stigning. Så skal vi trekke, nå har vi hatt en pick-up på 420, og sånn så, siden det er så grunt nå, så har han fått en ganske rask stigning med en gang. Han skal allerede ha kicket ut, utenfor prosedyren. Så da er det egentlig bare til å kjøre ned, for nå som han har extendet ut i sidelommet, så skal jeg kunne sette av vekt etter hvert her, nede i profilen. Nå har vekten droppet såpass mye at jeg har satt av vekt, og det viser at hadde jeg ikke vært inne i sidelommen, så ville jeg kunne fortsatt ned med samme vekt, innkjøringsvekt som jeg har hatt hele veien, med 380, nå er jeg på 124, og så kan jeg se at det er slakk vei der ute også. Jeg har notert ned hva tid jeg lander i profil, og kan også notere ned dype hvor jeg da lander. Så vil jeg også notere hvor jeg har full strekk i kabelen etterpå. Hvor jeg er, for det vil indikere 100% hvor langt ned i brønnen jeg er. Nå trekker vi rolig opp, og så skal vi begynne å banke nedover med jaren. For å få satt den skikkelig på plass. Så trekker vi rolig opp igjen, og da er det viktig at vi ikke overskrider pick-effekten vi hadde i sted. Så kan vi trekke oss ut av profilen og må banke på nytt det slaget vi har hatt til nå. Måten vi ser at vi har fått et fullverdig slag er at vi har jo trukket opp en viss vekt, så er det rett opp under pick-up-vekten. Da har du full strekk i hele strengen og tullstrengen. Men når du slår, så setter du ned, da lander du av vekten på kicker-tullet, og komponenten er under jaren. Så nå kan jeg se hver gang at du er nede på kun et par hundre pund, og da kan man trykke opp igjen, opp mot 400 for å se hva tid jaren er åpen. Når vi nå har hatt gode slag nede nå, så kan vi begynne å slå oppover for å prøve å skjære pinnene i settetullet. Og for hvert slag som vi har opp, så bør vi ha et par slag ned igjen, hvis vi ikke klarer oss å frigjøre oss. Dette for å unngå at selve ventilen følger med oss ut igjen.